Det er et privilegium å være her. Jeg har hatt en svigerfar som døde for noen år siden, som var eldste her i menigheten. Og kom inn i en familie som betydde veldig mye for meg. En Strandberg-familie fra Vennesla. Så i Vennesla er det fint å være her. Hold urokkelig fast på. Kan jeg se han fjellklatreren der? Hva skjer hvis du gir slipp når du henger i den posisjonen? Hva skjer da? Det går galt. Og det er jo det som er i ferd med, også i vår kirke. Det går galt når vi gir slipp på. Det er jo sånn at den virkelige vi lever i, og det gjelder dere også som er 50 pluss, for det er flere 50 pluss her, ser jeg. Det er at det er ufattelig mange valgmuligheter, og det er utrolig mye forandringer. Men det som skjer med forandringer og valgmuligheter, det gjør at kontinuiteten og forpliktelsen går ned. Og det gjør det så vanskelig, for det er så krevende i vår hverdag å prioritere. Og hva skal vi holde fast på? Og skal jeg være helt ærlig, og det prøver jeg å være også når jeg forkynner, og jeg i min egen menighet i Hånens Frikirke. En gang for noen år siden, så satt jeg ned med kjøkkenbord hjemme, og jeg hadde fire barn som begynte å vokse til. Og så tenkte jeg, kjære Gud, hvordan klarer jeg å holde sammen alle disse livspussespillbrikkene mine? Jeg synes livet er krevende. Som småbarnsfar og tenåringsfar. Bare innom med det. Og så satt jeg der og ropte til Gud, og så jeg hele livet mitt som pussespill. Og så prøvde jeg å tvinge sammen brikkene. Og så ble det ikke noe fint bilde. Men så var det akkurat som Gud viste meg et annet bilde. Se dette. Det der. Det var et annet pussespill. Det hadde et sentrum, og over det sentrumet så heiv en av ungene som jeg så også på, brikkene. Og så sa Gud til meg, Øyvind, det er utrolig mange brikker i livet, ja. Men det er spørsmålet, hva er sentrum for de brikkene? Hva er det som holder alle livsbrikkene fast? Og så viste han meg tilbake igjen til, hold urokkelig fast på. Og det begynner med apostelens lære. Det begynner med Guds ord. Og samfunnet. Og brødsbrytelsen og bønnene. Men det starter med å holde urokkelig fast med Guds ord. Og det blir en reise inn. Hva betyr det for meg som pastor, som leder, som ektemann, som far? Hva betydde det i vår hjem og vår familie? Og så er det jo sånn at Bibelen mange ganger oppfordrer oss til å holde fast på. Han formaner at de hele hjertet skulle holde fast på Herren. Eller holde fast ved Guds måte. Eller holde fast på troen. Vi kan lese gjennom hele Nytestamentet at det stadig er en oppfordring til å holde fast på. Og så er det noe som spesielt i pastoralbrevene, så står det å holde fast på den sunne lære. Temaet her er reis deg Guds menighet. Men skal du reise deg og ha kraft, så må du ha en kropp som er sunn. Og da er det ikke det samme hva en tar inn og spiser. Er dere enige i det? Jeg må tenke igjennom hva en tar inn i kroppen. Og Bibelen sier mange ganger, spesielt i Timoteus og Titusbrevene, men tal du slik det sømmer seg for den sunne lære. Og han må holde fast ved det troverdige ord i samsvar med læren, slik han kan være i stand til å både formane ut fra den sunne lære og gjendrive de som sier imot. Det hadde jeg hørt litt om tidligere. 1. Timoteus 6,3. Ikke holde seg til vår Herre Jesu Kristi sunne ord, men den lære som, og den lære som hører til Guds frykt. Og som forbilde de sunne ord dere har hørt av meg i tro og kjærlighet til Kristus Jesus. Men så er det noen som ikke tåler den sunne lære som er overgitt til dem. Jeg tror dette er kjempeaktuelle ord inn i vår tid. Og så kan vi si at ja, det er viktig å holde fast på læren. Men det er ikke bare viktig å holde fast på læren, det er faktisk viktig å leve læren i våre liv. Fordi at sånn er det jo at troen den belæres ikke først og fremst. Den besmittes.
gjennom et liv som andre ser, der vi lever i fellesskap med andre. Jeg har startet i Hånes frikirke, har vi startet med 25 dager i bønn, hvor vi søker Gud sammen, og vi ber fra 6 på morgen til 10 på kvelden, og fyller opp dagen. Vi klarer det nesten med å be til Gud, og rope til Gud. Og så talte jeg forrige søndag, og jeg kjente Gud minnet meg på bønnemøte i Apostelens gjerninger, kapittel 4, og tale om de stod samstemmig i enhet. Og den enheten og kraften som er i den enheten er uvurderlig når du ser i Bibelen. Det er en helt fantastisk kraft i den enheten. Men så, når jeg forberedte meg og talte sist søndag, så var det akkurat som Gud pirka i meg. Og så sa han, du, det er et kapittel 3 før, og det er et kapittel 5 etter. Og i kapittel 3 før, så står det om disse her, Peter og Johannes, som var på tempelplassen. Og så sa de, vi har ikke så mye materielt, vi har ikke sølv eller gull, men det vi har, det gir vi. Og det er, i Jesu navn, stå opp, ta senga di, og båre di og gå. Og jeg kjente, det er en tid for å forenkle evangeliet og forkynne evangeliet til mennesker i dag. Og det finnes en åpen, når jeg reiser rundt i hele Europa, jeg skal til Ukraina til mandag, og møte folk, og folk tar imot Jesus massivt i Ukraina nå. Mange kommer til tro. Mange får høre evangeliet, mange kommer til tro. Og jeg kjenner det er en tid for å forkynne evangeliet i sin enkelhet. Ikke med alt det stasje, men i sin enkelhet. Men så kjente jeg en annen ting som jeg nesten hadde vanskelig for å si til menigheten. Og det er i et kapittel 5, der Guds hellighet kommer nær til mennesker. Og noen faller døde om til jorda. Og det er akkurat som jeg kjente og sa til menigheten, det er en tid for evangeliet i sin enkelhet, men også for kallet til omvendelse i sin kraftfullhet. Og omvendelse til Gud og omvendelse til Guds ord. For vi vet jo at det er sannheten som frigjør. Det er ikke nåden. Nåden fra Gud er fantastisk. Han elsker oss. Men det er sannheten som til slutt frigjør og setter mennesker fri. Men i den situasjonen vi lever i, som deres barn og barnebarn kanskje lever i, som er ganske stor trøkk. Hvordan kan vi, og da spør meg selv, som ledere, være med og lede i en tid som dette? Hva betyr det meg som pastor, eller for deg som en leder i menighet? Hva betyr det? Hva praktisk må vi gjøre? Her er 3 helt praktiske. Det er forkynn Guds ord frimodig på de arenaer vi har. Hvis vi stopper å forkynne, så har vi et problem. Og det er jo det som er troen kommer av forkynnelsen. Og vi må ikke holde tilbake. Vi må som ledere kontinuerlig være frimodige på Guds ord. Og tro faktisk at Guds ord er det som setter fri i dag. Så vi må ikke holde tilbake. Vi må ta Guds ord og hele Guds råd opp på talerstolen og forkynne Guds ord i sin helhet. Det er viktig i dag. Ikke holde tilbake. Ikke la frykt eller opplevelsen at det kan såre eller skade. Ikke la det hindre. Men våge å forkynne Guds ord fra vårt tal. Men les Bibelen sammen i mindre grupper. Jeg tror her har vi forsømt oss. Vi snakker om alt mulig rart. I stedet for å ta opp ordet, lese det høyt sammen og dele det sammen. Og vi kan ikke, jeg jobber med disippelgjøring av mennesker. I Hånes frikirke tror jeg vi har 270 av de som bor på i bydelen i mindre grupper og mindre fellesskap. Der vi regelmessig åpner Guds ord og deler Guds ord sammen. Hvis ikke vi får mennesker i våre menigheter inn i mindre fellesskap, der de faktisk åpner Bibelen sammen. Husk, mange av de som i dag vi kommer inn i vår menighet, de har null bakgrunn. De vet ingenting om Bibelen. Veldig lite. Da må vi skape fellesskap der vi åpner Bibelen sammen. Og så, ta opp bibelske temaer på menighetsmøter. Vi bruker menighetsmøtene våre til å snakke om bibelske temaer. Hele tiden.
Vi som ledere må ta opp, vi må skape dialogen. Vi må sitte og se mennesker, vi må våge å kjenne på de vanskelige følelsene. Vi må være i dialog og være ærlig og snakke med i møte med menigheten og i møte med de kristne som vi er satt til å lede. Og det siste vil jeg si, vi må løfte opp bibelske tema i vårt menighetslederskap. Der vi er. Og så må vi arbeide for å bevare enhet. For hvis vi mister enheten i et kirkesamfunn eller en lokal menighet, et hus som kommer i strid med seg selv, kan ikke bli stående. Det faller sammen. Derfor må vi jobbe for å bevare den enheten når vi står sammen. De holdt urokkelig fast med. Hvis vi vil slippe på, og vi ikke vil ta dette ordet inn i vår ledervirkelighet og der vi er, så vil vi glippe det. Det må frem. Tusen takk.